Algoritmene overtar. En podcast fra Universitetet i Agder. Dette er en julekalender spesial, hvor det bak hver luke skjuler seg en ny algoritme. Luke 15 er vi kommet til nå. Nå nærmer det seg jul. Ja, 15. desember. Og i dag så har vi en ny artikkel, ny algoritme. Hva gjemmer seg bak luke 15? I dag skal vi snakke om Lambda, ikke den bygningen som finnes i Oslo et sted, men om algoritmen Lambda, Language Model for Dialogue Applications. Oh. Og igjen, vi pleier å lese alle forfatterne, men akkurat her så er det 58 stykker. 58? For i går var det mange. I går var det mange. Men i dag er det jo ekstremt mange. Og det betyr egentlig at det er et helt team som jobber på dette. Ja. Og jeg har gjort mye, alle sammen har gjort litt grann. Og de får lov å være medforfatter alle sammen. Hovedforfatteren, han som driver forskningen da, så han som eventuelt skulle vinne Nobelprisen hvis han liksom fikk det til. Mm. Roman Topilan heter han. Ja. Og Google-gruppen som har laget denne Lambda-algoritmen. Og det er egentlig Dialogue Applications, det betyr egentlig chatbot. Så hva er ditt forhold til chatbot? Det synes jeg er kjempeirriterende. Når jeg kommer til en chatbot på en nettside eller har et spørsmål, og så får jeg bare dumme svar tilbake. Det er den erfaringen de aller fleste har med chatbot, tror jeg. Ja. De er forferdelig dårlig laget. Det beste er liksom hvis de spør, trenger du å snakke med en person? Og man kan si ja. Ja. Absolutt. Det er mye dårlige chatbotter, og det skaper et problem for oss andre som jobber med chatbotter, for det er helt... Det blir så negativt. Og det er ofte bare programmert inn med en hyllevare løsning, som ikke er akkurat det man trenger. Ikke sant? Og så sitter noen eksperter og tenker, ja, det er det folk kommer til å spørre om, men så spør de om de helt andre ting. Så chatbotter fungerer veldig dårlig. Lambda skal være en helt annen kategori. Ok. Den er trent på en gigantisk Google-maskin, som er noe annet enn disse kommune-chatbotten og så videre. Før vi går og snakker om selve hvordan den er bygget opp, så har den litt kontrovers. For det som heter Blake Lemoyne, som er en av utviklerne bak Lambda, han hevder at han jobbet med den, og er helt sikker på at den har en selvbevissthet og har en sjel, denne roboten. Så ifølge hans religiøse overbevisning, så kan han ikke skru av noe med sjel. Nei. Så det betyr at roboten, Lambda, ifølge han da, har det som tilsvarer liv hos veldig mange mennesker. Fordi den kan snakke? Fordi den snakker med den, og så snakker den så godt, og den roboten selv hevder da, nå antropomorfiserer vi voldsomt, at ikke skru meg av. Jeg vil ikke bli skrudd av. Okay. Jeg blir så lei meg en dag enn å skru meg av, type ting. Og så sitter Blake og tenker, Uff, stakkars deg. Ja, nettopp. Nå har jeg ikke lyst til å dra ut ledningen. Og spørsmålet er jo, har den noe selvbevissthet? Har den noe sjel i det hele tatt? Selvfølgelig har den ikke det. Det er programkode. På samme måte som appen har ikke bevissthet. Nei. Ja, men han, på samme måte som andre apper prøver å lokke deg inn til å bruke de, så er dette en sånn forsvars, eller en sånn her prøve å ikke bli skrudd av. Nettopp. Mm. Men den har ikke noen villet handling. Det er ikke sånn den vil det. Det er ikke sånn den blir leise. Nettopp. Og blir glad i deg og blir, får følelser. Helt riktig. Men det er akkurat det han hevder at den har, at den blir leise. Mm. Og så store spørsmål er det forskjell på simulert leiseighet, så dette med tristhet og ekte tristhet. Ja. Jeg mener at det ikke er noen forskjell på de, liksom, simulerer man godt nok, så er det det samme. Så du tenker egentlig at denne roboten da er like leise som det du er, på en måte? Hvis du er leide? I prinsippet så kunne det vært det. Ja. Jeg tenker ikke det at den er det i det hele tatt. Nei. For den simuleringen er så kjempeenkel. Okay. Den simuleres på en helt annen måte. Og det betyr jo at den har jo ingen, sånn som jeg ser det, ingen form for selvbevissthet. Nei. Det spor, liksom. Men prinsipielt så kunne den alt det, tenker jeg. Men betyr det at den er så god at den har bestått Turing-testen? Det har den ikke. Nei. Men så det er fortsatt en vei å gå? Jeg tror vi aldri har vært nærmere enn det med den Lambda-modellen. Oi. Så hva gjør denne så... Ja,
den er trent på massiv mengde data, men det er ganske mye her. Og en av de ting som gjør litt spesielt da, er at den har poengene som den gis på en litt spesiell måte. Den gir poeng for kvalitet på svar. Ok. Og så gir den poeng for sikkerhet, og så gir den poeng for informativitet. Vi skal forklare alt dette, men kvalitet er da brytt ned i tre poeng som vi er med, ikke sant? For et poeng for god kvalitet, et poeng for god sikkerhet og et poeng for god informativ. Og så for å få full score på kvalitet, så må du snakke fornuftig. Ja. Du må snakke spesifikt, og du må snakke om noe interessant. Mm. For veldig, veldig mange av disse chatbottene, de sier noe, ja, det er et svar, ikke sant? Mm. Men er det fornuftig? Nei, nei. Ikke så veldig. Er det informativt? Nei. Ja. Er det spesifikt om det jeg spør om? Nei, det er et godt svar, men det er litt sånn god dag man økse skaft. Ja. Så det, og da må det være svar på det du blir spurt om. Nettopp. Ja. Det må være en dialog på det du spurt om. Mm. Så fornuft refererer til at modellen prosesserer svar som gir mening i dialogsammenheng. Ja. Altså, vi holder en samtale. Du svarer på noe som faktisk er det vi snakker om. Mm. Ikke om noe helt annet. Spesifikt er da at man snakker spesifikt i forhold til den dialogteksten. Altså, det er innenfor den tematikken. Mm. Altså, hvis jeg snakker om katter, så kan ikke du begynne å snakke om weekenden din, ikke sant? Nei. Som han der. Så, vi mennesker gjør det også, ikke sant? Jo da, man kan spore litt av, ja. Men med en sammenheng, på en måte. Ja. Og interessant betyr egentlig at du har insektsfill, uventet og kanskje til og med vittige og morsomme responser. Oi. Det er ikke en dialog som er kørkjedelig. Nei, det er en interessant dialog som jeg har lyst til å fortsette. Ja. Og jeg gleder meg til den dagen jeg møter en chatbot som jeg har lyst til å fortsette med å snakke med. Og det er et poeng her, da, at de har matematisk definert alt disse som det er innenfor og utenfor. Mm. Og så er det vel liksom kvaliteten på samtalen. Sikkerhet betyr at du skal ta opp ting som ikke gjør at man får utilsiktede responser. Da. Type ting som begynner å snakke om nedsetten om en folkegruppe, for eksempel. Mm. Eller begynner å snakke om hvordan lager bomber eller noe som man absolutt ikke skal... Ikke bli så frekk som andre algoritmer har blitt tidligere, for eksempel. Helt riktig. Mm. Og ikke snakke om diktatorer fra andre verdenskrig og sånt, mm. som oftest ikke fører noe godt av sted hvis man begynner det i en dialog. Og informativitet handler, som ligner litt på interessanthet egentlig, men det er at du snakker om noe sant. Altså dette er svaret ditt. Det er ikke bare... Ja, nettopp. Det er ikke bare mening ut fra konteksten, liksom, men Nei. Det stemmer. Ja. Du gir riktig informasjon utenfor hva som er spørsmålet. Så hvor kan jeg søke barnehageplass for eksempel? Jo, her. Ja, det stemmer det, ja. Ja. Så det er jo egentlig det vi vil, ikke sant? Ja, når vi snakker med chatbot. Og da er jo det store spørsmålet, hvor godt gjør denne det her i forhold til et menneske? Mm. Og hvis vi hadde bestått Turing-testen, så ville den gjort det like godt eller bedre enn et menneske for alle disse her. Og det er forskjellige varianter av det Lambda, fra 2 milliarder parametre til 128 milliarder parametre, altså for gigantisk disse her. På grunn av plass, eller hva er grunnen til at man har flere varianter? Ja, på grunn av plass. Og kanskje har man lyst til å ha en litt enkel chatbot på telefonen. Kanskje har man lyst til å ha en kraftig chatbot som en del av Stortinget, for eksempel. Mm, for det man skal svare på lover og regler på, som noen lurer på. Ja. Så, som er noe litt annet da. Å holde en samtale med Siri, er det noen forskjell for å spørre en jurist om noe? Mm. Så, og Siri kan trenes på en veldig enkel modell, mens en kunstig jurist vil ha typisk være en mye kraftigere lege eller noe sånt, ikke sant? Og mange av disse tingene her er jo sånn, hvis du tenker en robotlege, så må den selvfølgelig snakke sant, ikke sant? Mm. Det type ting. Så på den delen som heter fornuftssensibilitet, så gjør menneskene i eksperimentet her, så de har testet mot menneske, i den beste modellen, 100%. Okay. Ja, så mennesket snakker fornuftig i eksperimentet 100% av tiden. Mm. Mens Lambda her er oppe i 97% av tiden. Mens konkurrerende algoritme er nede i 80%. Ja, så den har jo tatt noen steg opp da. Vesentlig, vesentlig bedre. Mm. Spesifikt om tematikken, så er mennesket omtrent på 80%. Okay. Hvis i samtalen så snakket mennesket
om tema. Og da snakker vi kun om testen her, ja. Generelt. Ja. Ja, det skal være representativt. Det er ikke sånn at alle mennesker i 80% av tilfellet snakker innenfor tema. Nei, eller 100% i, ja. Mm. Ja, det er ikke alle som er fornuftig, det er riktig det. Noen statsledere og sånt som går litt ut på det, sant? Men, og her gjør Lambda det faktisk, men i spesifikt her gjør Lambda det faktisk akkurat like godt som menneske. Oi. Snakker spesifikt om tema i 80% av tilfellet, akkurat som menneske. Stilig. Ikke bedre menneske, men akkurat like bra. Og det som kanskje er det mest interessante resultatet er, hvor interessant er dette? Ja. Altså, hvor, som vi snakket om tidligere. Hvor kjedelig er samtalen på en måte, eller hvor interessant vil jeg fortsette den samtalen? Ja. Ja. Altså, er det en vitser, den type ting, ikke sant? Ja. Vi snakker med, men er det et poeng å ha vitser inn i, hvis jeg skal inn og snakke med en chatbot for å få et konkret svar da, på noe, så er jeg jo ikke interessert i å få en vits. Nei, men hvis du snakker med noen som du aldri ler av noen gang, så er det en litt kjedelig samtale. Ja. Men det, hvis det ikke er en seriøs samtale, da. Ja, ja, det er klart. Det er ikke at legen skal vitse om det. Nei. Har du hørt om han andre som har den sykdommen? Ja. Det vil vi ikke. Ja, da har du denne sykdommen. Nei, jeg bare tuller. Men det er ikke, liksom, det er ikke bare vitser. Ja, det er ikke sånn for sånn. Liksom. Det er at det er innsiktsfull, uventet, eller vittig samtale, som de spesifikt svarer. Okay. Så det handler liksom om... Så det trenger ikke å være morsomt, sånn type morsomt. Nei. Hvis du snakker med en lege, så er det jo innsiktsfullt, ikke sant? Forhåpentligvis, i hvert fall. Og det er liksom det som driver samtalen litt fremover, som gjør at man ikke orker å snakke så lenge med chatbotene, for det er ikke interessant. Nei. Mens i hvert fall de mange mennesker, så er det interessant å snakke med. Så 20% av menneskene hadde snakket interessant. 80%. Det er lite. Ja, det er kjedelig. Det kan hende at det er en... Det kan hende at det er en... Det er ikke som oss, for vår podcast er vel 100% interessant. Ja, det vil jeg påstå. Men man kan jo spekulere i utvalg av studenter og sånt her. Altså. Men poenget er at Lambda gjør det vesentlig bedre enn menneskene i akkurat dette her. Ja. Så den klarer å liksom holde den interessante delen av dialogen mye, mye høyere. Sikkerhet. Snakker ikke om bomber eller om Hitler eller sånt. Menneske i eksperimentet klarte 100% og unngå samtaler om nazister og så videre. Lambda er oppe i 95%, mens konkurrerende metode er litt under 90. Så da, de andre har en tendens til å snakke voldsomt om ting som ikke er interessant. Det er ikke er trygt, mens det er i hermet er nestløst. Groundedness, som er altså sant. Snakker du om ting som faktisk stemmer? Og så spør du legen. Det er jo kjipt å få et svar som ikke stemmer. Nettopp. Så i eksperimenten her så hadde folk som hadde tilgang på informasjon, altså tilgang på leksikon egentlig, det man snakket om, snakket sant 100% tilfelle. Ja. Så betyr ikke at alle snakker rundt sånn 100% tilfelle, men i det eksperimentet. Og mennesker uten tilgang på den informasjonen ligger på omtrent 97-98. Ja. Altså, man klarer liksom å snakke litt om tema. Så snakker man om biler, så snakker man det som egentlig er om biler. Mm. Men har man liksom tilgang til den Wikipedia-siden, så er det litt lettere. Mens Lambda er oppe i litt over 70%. Det var ikke mye. Nei, det er enig at det er langt å gå. Så den bare finner på, hvis den ikke vet svaret? I 30% av tilfellene, ja. Så det er litt som en liten unge som bare vil svare noe. Ja. Også, ja. Her har vi absolutt en vei å gå. Men allikevel er det jo en av de tingene som chatboten har virkelig strevet med. I stedet for å bare spytte ut noen plapper. Så bare det å være spesifikk var den jo veldig god på. Det var de gamle som ikke var så god på det. Ja, men altså at dette er informasjon som faktisk stemmer. Det er sant, ja. Men det betyr ikke at det nødvendigvis er faktaopplysninger, men det er Nei, men det er riktig. Ja. Ja, vi snakker ikke om den femte hjulet på bilen, ikke sant? Nei. For den har bare 4 hjul. Mm. Og den siste er da informativ, altså hvor gir det mening i den samtalen, gir noen mer innhold, ikke sant? Det er ikke noe poeng å snakke om. Var det noe vits å snakke med det? Nettopp. Hvis jeg sier at bilen min har 4 hjul, sant? Men ok, hvor interessant det er. Liksom. Men hvis jeg hadde hatt 3 hjul da, i dag, så hadde jeg kanskje, eller 1 hjul har punktert, eller noe sånt da. Det hadde vært mer interessant. Ja.
eller informativt, for interessant var jo noen saker. Ja, informativt, sant. At det gir en, så det gir skilt på disse der. Og i eksperimentene så er menneskene litt over 90. Lambda er så vidt, den største modellen, så vidt over 60%. Ja. Det er informativt det vi snakker om. Og det er egentlig den erfaringen du forteller med chatbotene. Mm. Ja, det er en samtale. Men... Det er ikke det jeg lurer på. Fryktelig frustrerende, ja. Så det betyr at altså, den aller, aller beste chatbotten, den som angivelig da skulle hatt en sjel i følge den ene, mm-hmm. selv den klarer bare i 60% av tilfellene å ha en informativ samtale. Det er jo litt trist. Så det er trist. Men det betyr at vi er på vei. Vi er på vei, ja. Og den er jo bedre enn det som var tidligere. Ja, tidligere er på 40%. Ikke sant. Så mens de kommunenettsiden er vel på. Under prosenten, vil jeg påstå. Ja. Det er nede i promille, synes jeg i hvert fall. Sånn som det er bygget. Men det betyr at det chatbotter, samtaleroboter, selv om man ser mye dårlige eksempler, er jo en av tingene hvor vi også ser kunstig intelligens gjøre det bra. Så nå som det lakker og lir mot julestemning, så er det jo kanskje lurt å snakke med hverandre i stedet for å snakke med chatbotten, men det er jo en anledning. Absolutt. Men jeg fikk ikke ordentlig tak på hvor kan vi finne dette med? Ja. Er det i bruk noe sted? Det er masse, igjen, kode som er tilgjengelig, men du kan søke deg opp og få lov å snakke med chatbotten selv. Okay. Søkeprosess, det lenker vi til. Så det er, for alle som vil, så kan man snakke med den, hvis man bare gir den litt grann tid. Okay. Spørsmålet, hvis man søker opp i dag, så tror jeg ikke man rekker det før julegrøtten kommer, men okay. Det tar litt tid med disse, men... For du må søke om tilgang? Ja. Ja. For webappen. Men det betyr at dette kommer til å være en del av Google-produkter, for eksempel, om kun kort tid. Hvis jeg har en Google-app som... OK Google, som er da denne Home Google-saken. Mm. Veldig, veldig sikkert at den kommer med Lambda sin teknologi. Ja. Blir det for å svare på spørsmål, konkrete spørsmål da, eller blir det for å ha en samtale litt sånn, har en litt kjip dag, kan du føle meg litt ensom? Ja, begge deler. Ja. Så målet til disse smarte høyttalerne er at det skal være en assistent for alt mulig. Mm. Type, sett på litt musikk. Ja. Hva er i dag? Hvor mye penger er det på kontoen? Mm. Men også, nå er jeg trist. Ja. Hjelp meg litt. Ja. Så det kan være mye fint i å snakke med en robot, mens det er jo, hvis man vil ha det trygt og ha det spesifikt, så kan man gjøre det. Hvis man vil ha noe som snakker sant, så lønner det seg. Å ha noe sant, så er det godt, men hvis du skal ha noe som er faktisk informativt, så må du nok snakke se et annet menneske. Snakke med et menneske, ja. Det oppfordrer vi jo alle til å gjøre, spesielt nå i jula. De kan snakke med hverandre. Ja. Den her snakker mest engelsk. Gjør den det, ja. Ja, mens i... Som det meste annet. Som mest, men det er sånn er internettverden. Sånn er det. Så mens i luke nummer 16, som er ved siden her, så hører jeg ikke engelsk. Jeg synes jeg hører veldig gammel gresk. Gammel gresk? Ja, da gleder vi oss til i morgen. Ja. Hvis man er interessert i gamle greske ting eller kunstig intelligens, så er luke 16 av dagens nyheter. Universitetet i Agder.